Du tror kanskje dette en sånn video med litt sånn klisjéord og litt sånn der. Men nei, dette ordentlig harde fakta. Sitter her som kan. Klatring, bre til gjeld og vann, det tidens linje. En dagen så er du i klatreveggen, andre dagen så er du isklatra. Dagen etterpå så bestiger du setet inn. Det at man er så mye i dag og liksom, gjør så mye kul ting sammen, gjør at man får et skikkelig godt samhold. Det slipper man ikke unna, så... Se nordlys eller isklatre. Vi har gjort mer enn vi har drømt om, og det er skikkelig gøy å være en del av det her. Yeah, dude. Bli med på Klatring Bre Fjellvann. Gå inn på frsnordnorge.no, så håper jeg vi ses i høsten.